Hvor mange ganger har dere fått høre fra innbyggerne I kommunen deres? Jeg skulle ønske de kunne informere litt bedre. Nå det slutt på at innbyggerne ikke får med seg at svømmehallen stengt for eksempel. Eller at isen ikke trygg lenger. Eller at de må beregne lengre tid til å komme seg til jobben fordi det omkjøring et sted. Med appen Borgerinvolvering får innbyggerne viktig informasjon fra kommunen rett I lommen, basert på egne preferanser. Med borgerinvolvering vil de motta pushvarsler med informasjon om den stengte svømmehallen, den utrygge isen eller omkjøringen. Dette bare noen få eksempler. I appen kan de også eksempelvis søke barnehageplass, sende byggesøknad og få oversikt over alle selvbetjeningsverktøyene I kommunen, eller svare på spørreundersøkelsene som dere I kommunen har laget. AppYards app Borgerinvolvering leverer kommunikasjon begge veier. Dermed kan innbyggerne også kommunisere til kommunen. En bedre hverdag, rett og slett. For alle.